kaptein Sigurd Helmer og hans assistent Sigurdsson blir satt på saken. Ta en drink, Per. Behold det for deg selv! Bare behold det, du kan holde spriten din og pengene dine og jævla fyr din. Jeg ringer etter. Nei, ikke bry deg, jeg skal... Jeg gir opp med banken selv i dag. Nei, jeg er faktisk ikke på vei til banken. Jeg skal opp i NRK. Og her i 9-times studio har vi med oss avdelingssjef Hugo Osvald i Finansbanken. Ja, vi steller jo til daglig med slike ting, herr Osvald. Og hva er det vi bør huske? Han har virkelig problemer. Kjør musikk!